nå er vi I dalen I Telemark og på vei. Så bilen fylt opp med godsaker og det hele. Ja, men det flott. Ja, jeg var så engstelig for at jeg ikke skulle få komme, vet du, når dette skjedde. Men heldigvis så fikk vi ordnet det helt flott. Så da ses vi!